De digitale kartleggingsprøvene i regning for småskolene skal hjelpe skolene med å finne de elevene som trenger ekstra oppfølging. Derfor tester vi de prøvene ekstra nøye i samarbeid med skolene. Vi vet at leseferdigheten til elevene varierer, og vi vil at prøven skal være rettferdig for alle. Derfor har vi lest inn et lydspor til hver oppgave. Vi vet også at mange apper i skolen er spillbasert, men det kan ta vekk oppmerksomheten fra innholdet i oppgavene, og derfor er prøven ikke spillbasert.